Det alltid kjekt å gå i magasinene i spesialsamlingene. Her finner du alle slags ting. Du kan finne kjempestore bøker som du nesten ikke kan løfte. Du finner bittesmå trykk. En av de små trykkene som jeg hadde lyst til å si litt om i dag, det en bok som heter Kort undervisning om de på landet i Bergen stift med grasserende sykdommer og derimot tjenende hjelpemidler av alle verdens ting. Det en liten legebok. Dette skriftet kom ut anonymt i 1778, men vi vet at forfatteren var den energiske og allsidige sognepresten til Volda, Hans Strøm. Så skriftet ble utgitt av Det nyttige selskap, som hadde da sendt ut en invitasjon til å skrive da om sykdommer. Et såkalt prisskrift. Flere med oss å skrive, og så det en som vinner en første premie. Hans Strøm, han var jo da som sagt vitenskapsmann og prest, og gjennom prestegjerningen så hadde han da god og kanskje litt for nær kunnskap om forholdene på landsbygden og de sykdommene som hyppigst huserte der. Strøm forteller at det egentlig vanskelig å få rede på de sykdommene som forekommer på landet, og de legemidlene som brukes. Han forteller, fordi mange i deres svakhet intet råd forlange, men la Gud og naturen råde. Folk brydde seg ikke, de skulle dø når Gud bestemte de skulle dø. Det store Bergen stift, området som lå rundt Bergen, hadde faktisk ingen utdannede leger i 1778, så det var jo behov for noe som kunne hjelpe folk. Nærmeste lege kunne være opp til 30 mil unna, og derfor søkte vanlige folk gjerne hjelp hos prester, hos prestekoner, hos kloke koner, kvakksalvere og såkalte blodtagere som drev årelating. Som legemidler så benyttet de seg gjerne av salver og forskjellige uttrekk av forskjellige urter. Og det sier seg selv at dødeligheten var egentlig kanskje like høy på grunn av medisinen som den hjalp mot sykdommene. Det på en måte under disse forholdene at det nyttige selskapet finner ut at de vil ha et skrift som kan være til en hjelp. Fordi at det nyttige selskap, det var jo et patriotisk selskap, litt i merkantilismens ånd, og det lå jo det der at det var om å gjøre å øke befolkningen. Men dette med dødeligheten på grunn av sykdom, det førte jo til at befolkningen ikke økte. Skrifter akkurat av denne typen liksom beregnet på selvkurering. Det var egentlig ikke ukjent i stiftet på denne tiden. Omtrent 20 år før så hadde bylegen Johan Gottfred Eriksen utgitt et par lignende skrift, blant annet en medisinsk veiledning for bønder og en veiledning for jordmødre. Jordmødre jo litt interessant, for Eriksen skriver jo et sted at, jeg får lov å sitere, om jordmødrene at jordmødrene hadde egentlig drept flere barselskoner enn man kunne tro og forestille seg. Vel, nok om det. Tilbake til Strøms skrift. Han forteller at når en blodtager kom til bygden, strømmet halte, krøplinger og blinde til for å la seg overlate. Noe som Strøm mente var en ganske unødvendig business, og så forteller han. Og da en åre at åpne gemenlig koster 8 skilling, glemmer de ikke for profittens skyld å åpne flere av gangen, så som på begge armer eller føtter til like, som da strider imot alle sunne legeregler. Strøm gir råd for en lang rekke sykdommer, som forråtnelsesfeber, som tilsvarer tyfoidfeber i dag, kopper, meslinger, tungsindighet, raseri, orm i magen, blodhoste, som vi bare må regne med, tuberkulose, og spedalskhet. Og bøndene hadde jo sine egne oppskrifter fra gammelt av også. Mot tyfoidfeber for eksempel, så pleide bøndene å drikke kumøkk kokt i melk. På andre steder så det vanlig å ta krutt i brennevinet. Ingen av disse anbefaler egentlig Strøm som gode måter å helbrede sykdommer på. Det kan vi jo godt forstå. Men når vi da ser hva han egentlig anbefaler, så tenker jeg at det var jo ikke noe bedre det da. Blant annet så anbefaler han grisemøkk som samlet om sommeren og støpte pulver som et godt middel mot dyrkløp, eller det som i dag kalt diaré. Og mot blodhoste når man først har spist rabarbra. Mot annen type hoste som kommer av kulde,
og at man er blitt våt og kald. Så kan man ta en spekkesild, steike og spise den, og derpå legge seg, og etter en tid drikke varmt øl eller annen drikke, inntil man svetter. Dette er en råd som sjelden slår feil. Ja, vi hører her mange artige oppskrifter på helbredelse av sykdommer her. Jeg vet jo egentlig ikke hvor mye av dette som virker. Jeg har ikke tenkt å prøve det. Men Strøms lille skrift ble i hvert fall gratis utdelt av Det nyttige selskap til bøndene i Bergen stift. Og det er egentlig ganske få hefter som eksisterer i dag.